God dag. Nå har vi kommet til øving sju som omhandler kvadratsetninger, polynomer og faktorisering. Et ekstremt viktig kapittel. Og vi starter med de individuelle oppgavene. I forrige øving så gikk vi gjennom utledning av ABC-formelen. Og ABC-formelen er en særdeles viktig formel, ikke minst fordi at den type ligninger som ABC-formelen løser, forekommer svært ofte i matematikken. Så hvilken type ligning er det vi ser på? Jo, det er en såkalt andregradsligning. Der vi har ax i annen pluss bx pluss c elik null. Vi husker det fra forrige øving, at dette her representerte en parabel. Den så sånn det her. I xy-planet. Og Da husker vi det at vi ser at grafen krysser X-aksen i to punkter. Så løsningen må bestå av maks to punkter. Spørsmålet er hvilke to punkter. Vi husker også det at Dersom en var symmetrisk rundt Y-aksen, så var det enkelt å finne dem. Det var egentlig bare å bare ta kvadratrota. For da er kryssleddet BX lik null. Dersom denne parabelen var flytta til enten høyre eller til venstre for Y-aksen så var det vanskeligere. Men det vi gjorde, var å translatere tilbake igjen til Y-aksen, og dermed da løsen. Og dermed detter A-B-C-formelen fra den utlendinga der. Så Her har vi oppgitt løsninga. Og når du har en formel med et navn, da er den viktig. Vi forventer egentlig ikke at dere skal gå rundt og huske denne formelen her, bare sånn rett ut og inn. Man skal huske når ABC-formelen skal brukes, og man skal vite hvordan man regner ut. Men å huske selve formelen, det kan vi slå opp i Compendiumet dersom vi ikke gjør Så her har vi den ene løsninga, og her har vi den andre løsninga. Og Eneste forskjellen mellom de to løsningene her, er det tegnet der. Minus der, pluss der. Og Legg merke til at når vi skriver opp løsningsmengden, så består den bare av to punkt. Vel Det vi skal gjøre nå, er å klassifisere hvilke typer løsninger som kan forekomme. Vi er glad i, det er å skille mellom egenskaper eh, ved gitte gitt, eh, forutsetninger. Og Utgangspunktet er den såkalte diskriminanten. Det er den der. Den kalles diskriminant. Noen som vet hva diskriminant betyr? Noe som skiller, noe som diskriminerer. Ikke sant? Fra fra f.eks. Eh, arbeidslivet så er det kvinnediskriminerende og, herre, og herrediskriminerende i forskjellige yrker. Og En diskriminant er nettopp det kravet som skiller eh, forskjellige løsninger. Den diskriminanten er gitt ved B-an minus 4 AC. Så hvor er det vi har den hen? Hvor er det vi har det uttrykket? der? La oss ta en titt. Hvis vi går tilbake igjen til ABC-formelen, så finner vi den inni kvadratrota her. Der står det B-en minus 4 AC, og der står det B-en minus 4 AC. Så det er diskriminanten. Og vi husker det at dersom vi har noe negativt i kvadratrot, så gir det et komplekstall. Det har vi ikke vært innom. Men det betyr i prinsippet at parabelen ikke krysser X-aksen. Da har vi ingen løsninger. Så Gitt den diskriminanten her Når er det vi har ingen løsninger? Når er det vi har én løsning? Og når er det vi har vi to løsninger? Hvis vi går tilbake igjen, her, så ser vi at Kravet må være at den diskriminanten enten er negativ, lik eller positiv. Hvis den er negativ, så er det ingen løsning. Hvis den er lik null, så er kvadratrota null. og Da blir de to uttrykkene sammenfallende, så da er det bare én uh, løsning. Og hvis den er større enn null, så får vi to løsninger. Og her er det akkurat det akkurat vi sier. Dersom diskriminanten er større enn null, så får vi to løsninger. for da får vi to verdier. Ne, da, får vi, ja, da får vi to verdier fra ABC-formen. Er den akkurat lik null, så er de to uttrykkene sammenfallende, og vi har bare én løsning. Og dersom den Er den negativ, så har vi ingen løsning. Da det er det komplekse tall. Så hvordan ser dette her ut i, i um, koordinatsystemet? Vel, dersom vi har to løsninger, den har vi sett. Da har vi en parabel som krysser X-aksen i to punkter. Men, hvis vi nå flytter den parabelen her oppover Det kan vi gjøre. Translatert i Y-retning. Det kjenner vi til. Så på et eller annet tidspunkt så må vi komme på det punktet hvor vi akkurat treffer X-aksen i bunnpunktet på parabelen. Da har vi bare én løsning. Da er diskriminanten null. Altså Ba minus 4 ac. Det som er inni kvadraturstegnet, det er da null. Og Da har vi bare én sammenfallende løsning. Hvis vi nå enda høyere opp langs y-retninga, så ser du det at den krysser ikke x-aksen i det hele tatt lenger. Da har vi fått en diskriminans som er negativ, og kvadratrota ikke definert. Dermed så har vi ingen løsninger. Så Det er de tre tilfellene vi får fra ABC-formelen. Så. Her kommer det først et lite spørsmål om hvorfor den heter ABC-formelen. Deretter skal vi regne ut diskriminanten B minus 4 ac og klassifisere hvilke typer type løsninger denne her har. Har den null løsninger? Har den én løsning? Eller har den to løsninger? Vi tar f.eks. Her er A lik to. Begge ernt. Så D ligger A, D ligger B, og D ligger C, ikke sant? Uten å røpe oppgave A, så Tja. Vel. Diskriminanten, BA-en, minus 4 ac er lik Sett inn for B. Det er 4A-en, det er 16. det er 4 i Minus 4 ganger A, som er 2, ganger B, som er 2. Dette blir lik 16 minus 16, som er 0. Aha! Null! Det vil si at kvadratrota forsvinner, og de to uttrykkene i ABC-formelen blir sammenfallende. Da har vi bare én løsning. Dere skal gjøre det akkurat det samme i oppgave COD. Regne ut diskriminanten. Og vi ønsker også at dere finner løsninger. Det er jo ikke i her, men dere skal også regne ut Da kommer vi til noe svært fundamentalt. Eh, fundamentalsetninger. Og hva er det fundamentalsetningene handler om? Vi har to av dem i det, i det avsnittet. her. Den ene kalles for uh, fundamentalsetningen for aritmetikk. Og den andre kalles uh, fundamentalsetninga for uh, algebra. Det er to, f to forskjellige uh, fundamentalsetninger. Og når du kaller noe en fundamentalsetning, da er det riktig. <laughs> da er det fundamentalt. Uh, hva er det det handler om? Jo, det handler om byggesteinene i uh, kan vi ta noe stort og komplisert og faktorisere det ned til noe vakkert? Til noe bygd opp av små atomiske deler, hvor hver del forstår vi godt. Hvis vi skjønner hver lille del godt, så kan vi også forstå kompleksiteten, det store. Så det å kunne å dekomponere noe komplisert til noe enkelt, er ikke det fantastisk? Det er akkurat det fundamentalsetningene handler om. For å forstå det kompliserte så kan vi forstå enkeltdelene og se hvordan de henger sammen. Og på den måten så skaper vi oss dyp innsikt over kompliserte begrep. Så fundamentalsetningen for aritmetikk handler om et primtall. Hva var et primtall for noe? Er ni et primtall? Nei, for ni kan deles på tre. Er sju et primtall? Ja Sju kan dele med sju og én, men ikke noen andre tall. Så hva når sju er et primtall? Ethvert tall som kun kan deles med seg sjøl eller sju Nei, ikke sju. Heller én. Et tall som kun kan deles med seg sjøl eller én, er et primtall. Så 27 er det et primtall. Ja, er det et partall, så er det i hvert fall ikke et primtall, for da kan vi dele på to. Men er, det, er 27 er det et primtall? Nei, det er et åttetall, men den er delelig, den er delelig på tre og ni. 23, da? Er det et primtall? 23 23 et primtall. fundamentalsetninga sier at du kan ta et hvilket som helst tall et hvilket som helst heltall, og deler opp som et multiplum av primtall. Primtallet kan være repetert, så du har en potens av hvert primtall. Og Det er det denne setninga sier, at gitt et eller annet heltall så kan man finne primtall som hvis når du ganger dem sammen, gir det tallet. Veldig fundamentalt, men veldig viktig. Dette her er grunnsteinen f.eks. i kryptografi. For Millis-folka det er viktig, det vet dere. Og primtallsfaktorisering ligger i kjernen av det. Det er for veldig store tall, og da mener jeg veldig store tall, så er det ekstremt vanskelig å finne primtallsfaktoriseringen. Så hvis vi starter med at, vi, kompo at vi, lager et primtals, vi lager et stort tall ved hjelp av å bare gange sammen vilt, vilt vilkårlige primtall, så har jeg skapt meg sjøl en kode. for da kjenner jeg jeg kjenner da faktoriseringa, jeg kjenner hvilke primtall tallet består av. men du kjenner det ikke. Og da er det veldig vanskelig for deg å finne ut hvilke, hvilken kode de bruker. Kort sagt. Så La oss ta et eksempel på en faktorisering, bare for å ha gjort det. La oss ta 50... 54. Ja, de som kan gangetabellen, vet at det er 7 ganger 8. Er dette her på faktorisert form? Vel, 7 er et primtall, men 8 er ikke et primtall. Så dette er ikke på faktorisert form. Den mangler Da snakker vi om primtallsfaktorisering. 8 er ikke et primtall, så vi må skrive om 8 som et primtall. Vel, 8 er 2 x 2 x 2, så dette her er 7 x 2 x 2 x 2. Og 2 er et primtall. To kan kun deles med seg sjøl og én. Jeg vil påpeke det at tallet 1 ikke er et primtall. Alle primtall starter fra 2 og oppover. Så Her ser vi at vi har tallet, primtallet 7 x 2 x 2 x 2. 54. Så Det er primtallsfaktoriseringa. Og hva er det egentlig eh, fundamental-teoremet eh, sier? Jeg si det sier at du gir meg et tall, så kan jeg alltid skrive ut på den formen der, hvor jeg finner kun primtall som ganges med hverandre. og så får du tallet. <coughs> Unnskyld Her skal dere finne primtallsfaktoriseringa for seks tall. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Veldig enkelt. Kort og godt. Deretter så gir vi litt større tall, og så skal dere finne femtetallsfaktorisering for dem. Rein trening, bare for å få det inn i blodet. Deretter går vi over til den andre fundamentalsetninga, nemlig den for algebra. Den er mye mer sammensatt. Men absolutt like viktig. Den sier det. At Hvis du har gitt et entegradspolynom Vi har ikke sagt nå hva et entegradspolynom er, men vi forventer at du har sett det. Et entegradspolynom er da et uttrykk på formen An pluss An minus 1 pluss An minus 1 plus, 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 i de nullte. Så legg merke til det at de X-leddene her synker med én grad fra høyeste graden, nemlig -graden. Så et eksempel på, et tre, La oss si at vi har et fjerdegradspolenom. Det fjerde er da a x i fjerde og det der er fire da, pluss a3 x i tredje pluss a2 x i annen pluss a1 x pluss a0. Når vi kommer ned til to- og tredimensjoner, sier vi gjerne ABC i stedet for A2, A1 og A0. Da så endrer vi bare navnet på kompensantene, men de er generelle. Så det er et polynom, og her har vi et vilkårlig stort polynom. Da sier fundamentalsetninga at det polynomet igjen kan skrives som et produkt. Husk! Her ser dere Det er et produkt. Primtall ganger, primtall ganger primtall ganger primtall ganger primtall. Og det samme gjelder for faktorisering av et polenom. Men det er ikke primtall vi faktoriserer, men det er X minus, minus C-ledd, hvor C er nullpunktene til polenomet. Så C1, C2 opp til C1 er da N forskjellige nullpunkter. Og nå kan disse nullpunktene være komplekse. Så disse C-ene kan være såkalte komplekse tall. Vi skal ikke gå inn på komplekse tall, men nok skal vi vite at det kan være komplekse tall der. Som regel når vi jobber med dette, her, så er det ikke komplekse tall der. Men det kan dukke opp, og da må du bare si dette er et komplekst tall. Så så igjen så er Dette her et teoremp som sier noe om at eksistensen av noe. Det finnes en nullpunkt, slik at polynomer kan skrives opp på det som et produkt av disse faktorene. her. Så faktorene Dette er en faktor. Og det er det vi kaller for byggeklossene. Da. I forrige eksempel så var det primtallene som var byggeklossene. Nå er det disse eh, X minus C. Altså nullpunktene, som er byggeklossene. Og vi skal bare trene. Så Vi har gitt en, en rekke polenomer, og vi skal da finne faktorisering. Og det å faktorisere betyr å finne nullpunktene og skrive ut på den på den formen som vi viste her, som et produkt av nullpunktene. Ta f.eks. én her. Y er lik. X i annen pluss 13 er X. Her ser vi at vi har en felles faktor X, og den kan vi trekke utafor. Og da skriver vi X ganger X pluss 13, da. Er dette på faktorisert form? Ja, det er egentlig det, det er bare at det er litt disguised. For X er det egentlig det samme som X minus 0, så her kan vi skrive ganger X pluss 13. Og nå ser dere at det er på faktorisert form. Følg med. Her ser dere formen. An, det er 1, og C1 er 0, og C2 er minus 13. Så C1 det er 0, og C2 er lik minus 13. Og da har vi funnet nullpunktene til polenomet. Det er 0 og minus 13. Legg merke til at når det står pluss der, så får du et negativt nullpunkt. Det er bare sånn vi har definert det. Vi har sagt x minus nullpunktet. Så minus minus blir da pluss. Det er Sånn vi får pluss der. Så sånn skal dere fortsette. Påpek gjerne nullpunktene når dere er på veien. Og det samme skal dere gjøre her, men Legg merke til en liten ting. Vi legger inn parametere her òg, så dere må kunne, må, må kunne se forskjellen mellom variabler og parametere. Husk hva det var. En variabel. Representerer noe vi kan endre. Noe vi, en beslutning, for Prisen. Vi kan endre prisen. En parameter derimot representerer en størrelse som vi ikke kan endre, som er gitt, men som er generell. F.eks. etterspørselen D. Den er gitt for oss, vi kan ikke påvirke den. Da må vi godta den. Da er det ikke en variabel, det er en parameter som vi kaller for D. Så den representerer kun et tall. Så små bokstaver i alfabetet, A, B, C, D, e, osv., det er parametere, og X, Y, Z osv., det er variabler. Husk det. Ellers, En del hint her. Husk, faktoriser, trekk utenfor parentes. Kanskje noen plasser må du rett og slett bruke ABC-formelen for å finne nullpunktene. og så bare skrive opp Andre ganger kan vi bruke konjugat-setninga og kvadrat Så Her må dere virkelig jobbe og kunne det vi har gått gjennom så langt. Dere får en god repetisjon på både ABC-formel, kvadratsetninger og pil-metoden. Samme her, så vi har da litt sånn voksende vanskelighetsgrad. Da har vi kommet til gruppeoppgaven. Gruppeoppgaven handler om polynomafaktorisering. Vi, vi fortsetter der vi slapp. Men vi skal ha en litt annen uh, vinkling til dette her nå for å se hvordan vi kan Rett og slett gjennomføre faktorisering av høyreordenspolenomer. Vi skal da bruke en kraftfull metode for å finne faktorisering. Så Vi starter med et eksempel. Så Vi har y er lik x i tredje pluss to x i annen minus x minus to. Og det er jo ikke så lett å faktorisere, for det er ikke så lett å finne nullpunktene. Vi husker at Har vi en x i annen, så det er det enkelt, da har vi ABC-formelen. Men x i tredje mm. Det fins en generell formel, men den er komplisert. Det vi vet, er at det finnes tre nullpunkt. Det kan være komplekse, men det finnes tre nullpunkt. Slik at vi kan skrive det på formelen x minus c1 ganger x minus c2 ganger x minus c3. Og vi har en veldig viktig konvensjon. og det er At disse c-ene, som er nullpunktene, er i voksende grad. De vokser. C-en er mindre enn C2 som er mindre enn C3. Så vi, så vi starter med det minste nullpunktet først. Ja. Så det var da Da tar vi setninga på nytt igjen. Så 21. oppgave. Så Vi tar det polenome og så ber vi dere om å bare tegne det opp. Det å bruke Geometri for forståelsen av ligninger er selvfølgelig svært særdeles viktig. Så hvorfor ikke? La oss, ga, la oss gi oss sjøl innsikt i problemet. Så tegn opp polynomet. Da skal dere få noe som ligner på følgende ting. Noe som går Ned der og sånn. Nå er det à la dette. Hvis, hvis, hvis dere ikke får dette, så har dere gjort noen feil. Det skal se litt sånn ut. Her ser dere det at dere vil få tre skjæringer med X-aksen. Og vi spør har pollenomet tre reelle punkter. Så da må dere koble nullpunkt med skjæring på X-aksen. Så uten å Hinter mer Til slutt så ber vi dere lese av nullpunktene. Det fins en grei funksjon i Geogebra hvor dere bare trykker på ø, nullpunkter, så finner dere dem. Vel, har vi funnet nullpunktene, så er vi jo ferdig. da kan vi skrive opp I I never make make the same mistake twice. I make it like five or six times, you know, just to be sure. Så så nå nå skal skal vi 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 gjenta oss oss har har funnet vi har egentlig gjort jobben. Men nå skal vi regne Jeg til aldri de samme nullpunktene på nytt igjen. Repeat. Så når vi starter feil to ganger. så er det ikke så veldig å starte, men hvis vi først klarer å starte, så er vi i gang. Så anta at vi nå kjenner ett av nullpunktene. F.eks. x lik 1. Vi oppgir at det er x lik 1. Hvis dere setter inn her nå 1 for x, la oss prøve det. Så hvis vi setter inn for 1 y lik 1 i tredje pluss to ganger 1 i annen minus 1 minus to. Hva blir det? Jo, det blir 1. Pluss to, minus én, minus to. Det blir null. Så bare ved å prøve og feile litt så fant vi et nullpunkt. Yes! Lucky. Ok, bra. Da vet vi at vi har to nullpunkter igjen. Vi husker at vi krysser på maks to nullpunkter. Hvordan finner vi dem? Når vi er gitt at vi kjenner ett av nullpunktene. Vi vet ikke om Det er det største eller minste men vi bare ett. Det er det er som er tema for denne den gruppeoppgaven. Her. Og metoden vi bruker, er det vi kaller for reduksjon av polynomet. Det vil redusere polynomet fra et tredjegradspolynom til et andregradspolynom. A! Og det vet vi hvordan vi skal løse. A, B, C. Formelen. Så Dersom tredjegradspolenomen Ax i tredje pluss Bx i annen pluss Cx pluss D har et kjent nullpunkt, xlix c, så kan vi faktorisere polenomet slik at vi får x minus c-faktoren. Og så gjenstår vi med et andregradspolynom. Problemet er Vi kjenner ikke de nye koeffisientene der. Så vi har kalt dem for A-merket, B-merket og C-merket. Så Oppgaven er å prøve å finne de tre koeffisientene foran det reduserte andregradspolynomet. andregradspolenomet. Vi har redusert fra det tredjegradspolynomet til et andregradspolynom. Fordi vi kjenner et nullpunkt. Så hvordan finner vi A-merket, B-merket og C-merket? Hvis vi gjør det, hva kan vi gjøre da? Rett inn i ABC-formen. Pang ut. Da har vi nullpunktene. Da. da er vi ferdig. Da kan vi skrive opp faktoriseringa. Ja. Så her er et ekstremt viktig teorem, som vi kaller det, som sier at dersom to polynomer er like med samme grad Så vi har gitt to polynomer her i NT der. Og ente der, men de har forskjellige og Vi sier at de to polynomene skal være like. og I utgangspunktet så har de forskjellige koeffisienter. Hvis de to polynomene skal være like, så må koeffisientene være like. Dvs. Si, A1 må være lik B1, A2 må være lik A2, B2 osv. Så, så vi kan sammenligne koeffisient for koeffisient når vi har et to polynomer av samme grad som er lik hverandre. Dette er ekstremt viktig og fundamentalt i f.eks. kvantifysikk som PK holder på å styre med. Så La oss se hvordan vi kan benytte oss av dette faktumet her at kompensantene må være like dersom vi har tre dersom vi har to uh, To polynomer som er like av samme grad. Så vi har gitt at X lik 1 løser denne ligninga. Da kan vi skrive opp den faktoriseringa her. Sånn som vi gjorde. x minus 1, og Så har vi en A-merket, B-merket og C-merket. Og Da vet vi det at denne faktoriseringa er lik utgangspunktet vårt, polynomen vi starta med. Vel, nå kan vi bruke pilmetoden her, ikke sant? Den husker vi. x sånn her, ikke sånn sant? Husker dere den? Ja, den husker vi. Her kan vi gjøre den. Og da får vi ut dette her, da får vi et nytt uttrykk her. Og så samler vi leddene. Så får vi et uttrykk her. A-merket x i tredje pluss b-merket minus a-merket x i annen pluss c-merket minus b-merket ganger x minus c-merket. Så vi får et eller annet tredjegradspolynom med disse tre koeffisientene her. Vel, har vi et annet tredjegradspolynom her? Det har vi. Vi har det vi starta med. Og så har vi dette her vi har regna ut. To polynom som er like. Da må koeffisientene være Like. Så da kan vi sette opp og sammenligne. Én må være lik A-merket, to må være lik B-merket, minus A-merket, og minus én må være C-merket, minus B-merket. Dette her er jo superenkle ligninger, raske å regne ut, og da finner vi kompensantene. Så ved å putte inn for A her, så får vi to lik B-merket minus én, som får du at B-merket er lik tre. Så da har vi funnet, den ene, da har vi funnet to av kompensantene. Én og tre. Setter vi inn B her, så får vi minus 1 er lik C-merket minus B-merket, som er minus 1 er lik C-merket minus 3, for vi hadde B-merket lik 3. Sett vi 3 over, så får vi C-merket lik 2. Og konklusjonen er A-merket lik 1, B-merket lik 3, og C-merket er lik 2. Sett rett inn i den faktoriserte formen, og nå har vi et andregradspolenom her. Så nå har vi redusert tredjegradspolenomet. Et andre Så det er sånn vi sier det. Vel, her kan vi bruke ABC-formelen. Og da er vi in business. Så neste oppgave Finn nullpunktene til den der og skriv ut den totale faktoriseringa av tredjegradspolonomet. Har vi oppnådd noe, da? Ja, det har vi. vi har funnet byggeklossene. Til Og Når vi kjenner byggeklossene, så kan vi si så mye mer om det polynomet enn dersom vi ikke kjenner dem. I neste altså neste øving så skal vi faktisk vise at disse polynomene brukes faktisk til noe. Annet. konkludere med dere sjøl at dere finner de samme nullpunktene som vi fant når vi leste av grafen i oppgave A. Så har vi kommet til siste oppgave. så Den er ikke så himla lang, den gangen her, men siste oppgave må dere jobbe litt med. Da for da skal dere gjøre alt det vi har gjort nå, på egen hånd. Repeat! Ingen blir gode hvis vi ikke prøver et par hoops. Så vi har fått et nytt og Nå kunne vi vært litt råtne mot dere og så kunne vi bare sagt det at finn faktoriseringa uten å gi dere det første hintet. Men det gjør vi lærlig, bare for å være good guys. X er lik minus 2 er et nullpunkt. Start derfra. Reduser til et andregradspolonom. Bruk at koeffisientene må være like når du ganger ut faktoriseringa. Sånn A-merket, B-merket, C-merket Sett inn i ABC-formelen og regn ut nullpunktene. Skriv opp faktoriseringa. Da har bordet fått ei en fin cut. Lykke til! Vi ser veldig fram til en skikkelig jobbøkt i morgen. Stå på!